Jeg heter Tiril, og i dag skal jeg snakke om det å dele tro og leve i en åpenhet for hva den hellige ånd har lyst til å si. Det å dele tro er ikke alltid lett, og det er ikke alltid lett å finne steder man kan gjøre det heller. Altså, jeg har i mange år gått på en skole med kristne folk, gått på bibelskole, gått og har kristen jobb, gått i kirke, bare kristent nettverk, og slitt veldig med å finne hvor jeg kan dele om troen på en naturlig måte med folk jeg møter i hverdagen. Så jeg måtte lete etter arenaer. Jeg endte opp med å dele om Jesus når jeg gikk på kjøreskolen. For da sitter du i en bil med noen som ikke er kristne, du har, de kan ikke rømme, det kan ikke du heller. Og det ble en veldig fin måte å kunne dele tro. Jeg har hatt jobber der jeg har jobbet med folk som ikke er kristne. Og det å dele tro der også har vært helt gull i bare det å leve åpent og ærlig og være åpen om hva som er viktig for deg. Og så er det sånn at jeg ønsker å leve et liv i etterfølgelse av Jesus og med en åpenhet for den hellige ånd. Og det byr på sine utfordringer, det også. Men det å være åpen for å havne i situasjoner der man kan komme i snakk med mennesker og la den hellige ånd lede, det tror jeg er gull verdt. Og det er vanskelig å gå på hva den hellige ånd vil si. Her om dagen så plukket jeg opp en dame som trengte å komme seg til et sted. Så kjørte jeg henne der hun skulle. Tenkte jeg, yes, nå kan den hellige ånd bruke meg. Jeg skal fortelle om Jesus til denne damen her. Og så blir jeg nervøs, for jeg har henne jo i bilen min. Jeg vet ikke hva hun kommer til å gjøre. Og om jeg kan stole på henne. Og så spør jeg, hva skal du da? Og så sier hun, jeg er på spioneringsoppdrag og skal spionere på noen. Jeg skal spionere på en mann. Og jeg tenker, hjelp. Jeg tør ikke å dele Jesus med deg. Jeg vet ikke hva som foregår opp i hodet ditt. Jeg blir redd. Jeg chickened out. Og sånn er det av og til. Kanskje den hellige ånd ledet meg til å dele om Jesus med denne damen. Eller kanskje han bare ledet meg til å vise en god gjerning og kjøre hun der hun skulle. Men poenget er at ofte så leder den hellige ånd. Og vi kan velge om vi har lyst til å lytte og gå for det han sier. Eller om vi vil chicken out, sånn som jeg gjorde den gangen der. Men man vokser. Og man vokser stadig, og det er en reise man kan gå sammen med Gud. Så jeg vil oppmuntre deg til det i dag, og være åpen for å gå med den hellige ånd, være åpen for å la han snakke og fortelle hva du kan gjøre, for å vise mer av hans rike, og så ikke bryte deg selv ned hvis det går litt på tverke og ting ikke funker, men rett og slett bare leve et åpent og ærlig liv, der du kan dele tro der du er, med å bare være deg selv, og med å ha de verdiene du har, være glad i de du er glad i, og rett og slett være en åpen person.